Nå har vi i to dager hatt foran oss avsnitt fra Romerbrevet. Begynte på fredag med et avsnitt fra Romerbrevet kapittel 7, og så hadde vi i går hele kapittel 6. Nå skal vi da fortsette med de versene som står igjen, det vil si noen vers i starten av kapittel 7. Og så muligens vi kommer også inn i kapittel 8 litt, da får vi se hvordan det blir med tid og sånt. Men vi vil igjen vende oss til Gud i bønn. Og så skal vi huske på det at han er en som gir og gir og gir igjen. Sånn er hans hjerte, han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle. Både skulle han kunne annet enn gi oss alle ting med ham. Så når vi nå ber om oss å få noe, så har vi all grunn til å være frimodige, for vi skal få be og gå fram i Jesu navn. Takk, himmelske Far, for det at du gir, og du gir, og du gir. Og takk for du ga oss din egen sønn, til soning for våre synder, til frelse for oss. Takk for at du også ga oss din Hellige Ånd til å være i vårt hjerte og til å lukke oss inn i dine sannheter. Da ber vi at du også må gi oss noe i denne stund. Gi oss noe ifra ditt ord. Gi oss noe ifra din verden. Opplys vårt hjerte. Og vil du også selv virke i oss og gjennom oss den frukt du så gjerne ønsker å finne der. Og nå ber vi at du må gjøre det nå for min del, men nå skal vi med fram i ditt navn. Vil du være virksom? Og vi ber for oss alle som skal høre, kom du med Hellig Ånd og åpne vårt hjertes øye som vi ser. Amen. Da leser vi de seks første versene i Romerbrevet kapittel 7. Eller vet dere ikke, brødre, jeg taler jo til slike som kjenner loven, at loven hersker over mennesket bare så lenge det lever. For den gifte kvinnen er ved loven bundet til mannen sin, så lenge han lever. Men dersom mannen dør, er hun løst fra loven som bandt henne til mannen. Derfor skal hun kalles en hårkvinne dersom hun, mens mannen ennå lever, blir en annen manns kone. Men dersom mannen dør, er hun fri fra loven og er ingen hårkvinne om hun gifter seg med en annen mann. Mine brødre, slik døde også dere fra loven ved Kristi legeme, for at dere skulle tilhøre en annen, han som ble reist opp fra de døde, så vi kan bære frukt for Gud. For da vi var i kjødet, ble de syndige lyster vekket ved loven, og de virket slik i våre lemmer at vi bar frukt for døden. Men nå er vi løst fra loven, ettersom vi er døde fra det vi var fanget under, slik at vi tjener i åndens nye vesen, ikke i bokstavens gamle vesen. Det begynte sånn, eller vet dere ikke, brødre, jeg taler ut til slike som kjenner loven, at loven hersker over mennesket bare så lenge det lever. Vi har i går og i forgårs snakket om to slags død, og ingen av dem er den legemlige død. Og det er heller ikke den legemlige død det er tale om her. Vi begynte her på fredagen. Nå tar jeg fram et glass. Jeg har fått litt ekstra svarte klumper opp igjen. Det ligger aske på bunnen, som dere husker, og så har jeg fått noen svarte klumper opp på toppen her nå. Hva var det vi hørte om for noe i kapittel 7? Vi hørte om Paulus som vitner at han levde en tid uten lov.
Da budet kom, ble synda levende, og så sier han, jeg derimot døde. Det hørte vi om en slags død. Og vi gjorde det på den måten vi viste det med glasset. Han levde uten lov, det vil si han var opptatt med å fjerne, han var opptatt med loven og Guds bud, men kun med å fjerne selve gjerningene, det som liksom bryter fram i det ytre, og selv om motivene også var med, så var det selve gjerningene. Og Paulus var kommet så langt at han kunne si ham at loven var ulastelig. Han var fri, alt det der, mente han på i alle fall selv da, som mennesker kunne se. Vi må jo si det at når vi lever med hverandre, selv med deg, i det tetteste vennskap, så ser vi jo synda hos hverandre likevel. Men Paulus, men så sier og hørte vi det, da budet kom, ble synda levende, altså budet som krever et fullkommen ifra underbevisstheten, fra hjertelivet av. Og så vi hvordan det gikk. Når han skulle bli kvitt begjæret, du skal ikke begjære, så våknet synden til livet. Så i stedet for å bli hellig og ren så videre, så begynte han å fikk mer og mer erfaring med synda. Den loven vakte synda til livet. Og da sier han, jeg derimot døde. Det vil si, han mistet troen på seg selv. Og det er kjempeviktig. For saken er det, slik er det jo ikke med de fleste mennesker. De erfarer ikke den døden. Enten det er et menneske som ikke vil ha noe med Gud å gjøre, han lever under loven. Alle mennesker er født under loven. Det vil si, man er bunden til Guds hellige lov, sånn som Gud vil vi skal leve som mennesker her på jord. Du skal ikke, du skal være hellig, for jeg er hellig. Hvert eneste menneske er bunden til å være lydig mot Guds lov, og er bunden til straff om man skulle bryte Guds lov. Om man bryr seg om det eller ikke, det kommer allikevel. Men så er det noen som bryr seg om det. Paulus har vært veldig opptatt av å leve et rent liv, og det er ærbart og fin slik sett, menneskelig sett. Og så er det også noen som opplever det at det er så mye stygt i hjertet mitt. Det er så kald og likegyldig for Gud. Har du kjent det hen? Jeg har så lite kjærlighet for Gud. Det er så mye ureine tanker der inne. Kjære Jesus, kan ikke du ta det vekk ifra meg? Kan ikke du gjøre meg brennende og varm og gi meg? Skal jeg si for noe? Kan du ikke gi meg en skikkelig kristendom? Det lykkes aldri for meg. Så ber man om tilgivelse for det han som er godt når man skal legge seg. Åh, i morgen må det sikkert bli bedre. Og så er det på han igjen. Det gikk greit en stund, men så... Nei, så var det like alt. Og så går han der med dårlig samvittighet. Jeg er så likegyldig. Jeg er så kald. Jeg har ikke de opplevelser jeg skulle ha hatt. Skal det aldri bli noe forandring med meg? Og da ser vi... Sånn kan et menneske gjerne gå hele livet. Og vente på at ting skal bli annerledes. Sånn som det er nå, jeg tør ikke tro meg som et sant Guds barn. Skulle bare visst hvordan jeg har det. En erfarer noe av dette som bor i hjertelivet, men så venter du hele tiden på at noe skal bli annerledes, og noe skal bli bedre. Se på det. Tror du det blir så mye annerledes? Tror du det blir så mye bedre? Tror du de ureine tankene forsvinner borte vekk?
Tror du ligger gyldig, den forsvinner? Tror du den brenner og varm? Det som er syndig, tror du blir hellig og ren? Du kan vente til din dødsdag, men du venter forgjeves. Men heldigvis er det noen som kommer til det punktet. Du skjønner det. Ikke bare det at det er som slik ære, men du skjønner det. Jeg kan ikke bli noe annet. Jeg kan ikke bli noe annet. Og det var det med Paulus. Jeg døde. Han mistet troen på seg selv. Han følte dødsdommen over seg. Det var ikke bare det at det var mye galt hos han, men det kunne heller aldri bli noe annet. Du skal slippe å gå og vente. Vente på ditt og vente på datt. I morgen må det bli bedre. I morgen skal det være sånn. Gi Gud rett når han feller den dommen over deg. Det som er født av kjød, er kjød. Du kommer til å bære med det hele livet. Jo, der var det en slags død. Følte dødsdommen over meg selv. Det nytter ikke for meg. Men så har vi hørt om en annen død. Så har vi hørt det i går i Romerbrevet 6. Jeg er korsfestet med Kristus. Eller vi vet at vår gamle menneske ble korsfestet med ham. Er vi døde med Kristus? Så hører vi det at hele den der karen der som vi holder opp med glasset, hele min personlighet, eller hele mitt gamle menneske, alt som jeg aldri ble andre, det døde med Kristus og Golgata kors. Det var ikke du som greide å døde det der her, men Kristus greide det. Han døde med det alt sammen. Og som vi hørte i går, etter at Kristus ble røst opp ifra de døde, så dør han aldri mer. Og det som gjelder Jesus, det gjelder tro, den som tror på han. Hele mitt gamle menneske dør med Kristus Jesus. Gud regner ikke med det lenger. Min likegyldighet, min sløvhet, min urene tanke. Han regner aldri med det. Han regner det som dødt og begraver med Jesus. Loven hersker over et menneske så lenge det lever. Så lenge det venter på at det skal bli bedre med meg. Så lenge som det venter noe av seg selv. Enten loven kommer med bud, forbud, eller oppmuntring, du skal bli sånn og sånn, du skal oppfylle og føle og føle. Så lenge man venter på noe av dette, så hersker loven over oss. Enten man venter på å skal bli rettferdig for Gud, eller man venter på, som vi hørte mye også om søndag, eller om fredag, at vi skal greie at det er nye, men at loven kan hjelpe oss til å leve som en krist. Vi venter noe som skal bli annerledes med oss, og ut ifra oss selv. Loven hersker over et menneske så lenge det lever. Og bærer frukt for døden. Hva er døden for noe? I den betydningen frukt, det er ikke bare den legemlige, den er også en frukt av synden. Og det er ikke bare den evige fortapelsen heller, selv om den blir den endelige frukten av synden. Det er en annen død, som Bibelen kaller det. Men dødens krefter og frukten av synden er jo så synlige allerede i denne verden. Tenk på all den frukt av synden og selvlivet og herskertrang og ugudelighet som vi ser i denne verden. Denne verden er full av dødens krefter. Og til og med i det beste hjemmet som vi kunne leve, så merker vi noe av følgene av synden. Og dødens krefter som er virksomme der. Jo. Så kommer det en liten lignelse om den gifte kvinne som er bonden til mannen så lenge han lever. Men så kommer den dagen når mannen dør. Og hun er fri til å ekte en annen mann. Altså døden brøyd bondene. Man var bonden med lov, man var bonden til mannen sin, men så var døden, da mannen døde, så var hun fri til å ekte en annen. Og det blir brukt som et bilde.
Mine brødre, slik døde også dere fra loven. Nå snakker vi ikke bare om den døden som Paulus opplevde. Jeg felte dødsdommen over meg selv. Jeg er ved loven død for loven, men så viser vi til Jesus død. Og så leser vi, mine brødre, slik døde også dere. Nå legger jeg den der loven ned. Bort ifra loven. Fullstendig fri fra loven. Jeg er død fra loven. Og nå kan jeg få lov til å tilhøre en annen. Nå kan jeg få lov til å tilhøre Jesus. Alene. Mine brødre, slik døde også der fra loven ved Kristi legeme, for at jeg skulle tilhøre en annen, han som ble reist opp fra de døde. Han som sitter med himmelen, med Faderens øyre, han, som menneske, som vår representant, som vår talsmann for Gud, jeg tilhører han. Og så kommer det, så vi kan bære frukt for Gud. Den frukt som Gud ser, den som er virket av Gud selv, den kan bare bæres i kraft av jeg tilhører en annen Jesus. Her er det ingen frukt å finne i vårt gamle menneske. Man kan nok fjerne en del av de her svarte klumpene og så videre, men det er ikke frukt av den grunn, for det skal være rent ifra hjertelivet av. Men i himmelen, der sitter det en, og det er Jesus, det fullkomne syndfrie menneske, helt og fullt. Og nå tilhører jeg han. Og det som gjelder han gjelder meg. Jeg er fullstendig ren for Gud. Og, som vi hørte i går, i kraften å akte seg som død for synda mi, legger han ned der, og levende for Gud i Kristus Jesus, så skal jeg få lov til å by mine lemmer fram som rettferdighetsvåpen for Gud i kraft av Jesu oppstandelse og sitt liv hos Faderen. Der begynner det å springe fram noe frukt. Og da er det vi begynte fredagen med å fortelle Wisløff som holdt en tale som jeg hørte om, eller hørte for en stund siden, men det var mange år siden han talte, så sa han, samvittigheten fri, og det gamle mennesket bonden. Har du en fri samvittighet? Eller har du en samvittighet som er slik? Ja, nei, det skulle bare visst alt om meg. Åh, det er så mye galt med meg. Som jeg sa igjen, det er så mye likegyldig og sløvig i mitt kristne liv. Og så anklager det samvittigheten. Det er så mye ureint, det er så mye vondt, det er så mye som gikk på tverke for meg. Og så går han hele tiden nedtynget. Så fikk du øye på Kristus. Du er fullstendig død på Golgata kors. Jeg lever ikke lenger selv. Og så fikk du øye på han. Jeg skal få lov til å ha en god samvittighet. På grunn av Jesus. Åh! Og hva du sa, bestemora som vi fortalte om her en dag. Tenk at det er så stort. At jeg skal få være et Guds barn etter alle de år. Jeg skal få leve i nåden etter alle de år. Og så sa barnebarnet, og det grodde i grunnen mest etter bestemor. Det var noe frukt som sprang ut av en glad, fri samvittighet i Kristus Jesus. Det merkes det iblant oss med mennesker som får leve i Kristus, får leve av han. Og når vi snakker om leve av han og i han. Av og til så kan vi møte mennesker som kan vitne om å
stort det å være med Guds nåde. Men det bidrar liksom ikke noe. Det bringer ikke noe frukt. Det er liksom bare ord. Kanskje man ble omvendt en dag og fikk oppleve Guds nåde. Men det er liksom, man lever ikke alle lenger. Min venn og sjelesørger kjenner mange år. Han er død for noen år siden. Vet du, han ba om. Han ba til Gud om at han får lov til å eie. Kristus vitnesbyrde, hei til det siste. Et ferskt og levende Kristus vitnesbyrd. For sånn, jeg har så ofte sett, flere, det var så greit med i ungdommen. Det var så frist og godt, jeg hadde så bruk for Jesus, men så stivna det til. Og så ble det bare ord. Og det samme er syndserkjennelsen. Det er noen som kan snakke om om vi er så store synder, at det ikke må det på, om vi kan ikke noe annet til å synde, om vi er så store synder. Men det bidrar ikke noe. Det er ikke noe selverfaring lenger. Var kanskje en gang. Men det var ord. Hva hadde vi hørt om i går? Og akte seg som død for synder, levende for Gud i Kristus, og by seg fram som de som er døde er blitt levende, og by våre lemmer fram som rettferdighetsvåpen for Gud. Den kampen der, den høres enkel ut, men det er en kamp. Den skal du få leve i. Og akte deg som død for selve synder som bor i det, og akte deg som levende for Gud i Kristus Jesus, den som lever i den kampen. Får nok også ferske erfaringer. Som jeg sa i går, ikke bare svikt imot loven, men også svikt imot evangeliet i troen på Jesus. Jeg akte meg ikke, regnet ikke med han i det hele tatt. Om synd for dere ikke tror på meg, skulle en hende gjøre noe overbevis om. Du må inn i kampen igjen. Ikke bare det at i morgen skal det bli vær og i morgen, eller ikke, heller ikke bare det at ja, det nytter ikke å kjempe imot synder, for vi er bare synder allikevel. Og så lar du det bare skure. Nei! Om noen vil følge etter meg, så må han hver dag ta sitt kors opp, fornekte seg selv. Har du sett noen som kommer og bærer på et kors? Jeg har ikke. Jesus måtte en gang bære sitt kors, det vil si han sier noen, så det var en som han måtte bære det for han. Hva betydde det å bære et kors? Den som kom bære han på et kors, og det var hans eget kors, han var dømt til døden. I den tiden når folk kom, og en som kom bære hans på et kors, så visste man det, der kom det en som er dødsdømt. Han skal dø på det korset. Hva betyr det hver dag å ta sitt kors opp? Og hver dag feller dødsdommen over seg selv. Hver dag akter seg som død for synder og selvlivet. Det har ingen rett på meg. Det er dønt til døden. Og hver dag forakter seg som levende for Gud i Kristus Jesus. Den som vil følge meg. Og hver dag ta sitt kors opp For den som vil berge sitt liv, altså selvlivet, han skal miste livet. Men den som mister sitt liv for min skyld, han skal berge det. Her er det en kamp. Som vi sa, det var en dødsprosess for det gamle mennesket, og en livsprosess for det nye. Her er det en
kampen, troens gode strid, kaller Bibelen det, som du trenger for å leve i hele livet. Jo, takk og lov. Mine brødre, slik døde også dere fra loven ved Kristi legeme. Det er ikke en død jeg skal prøve å døde meg selv med. Takk, Jesus, for du greide. Jeg døde med deg fra loven. I går hørte vi døde fra vårt gamle menneske, vi døde fra synden. Og i dag hører vi til med å dø fra loven. Det vil si, jeg skal få lov til min samvittighet å leve for Gud, som da ingen lov fantes i det hele tatt. Han Per Ove her, han har parkert på samme plassen hver dag. Når vi kom til møte, hver eneste kvelden også, han passet på samme plassen. Men vet du, der står ikke noe skilt om at det er parkering forbudt der. Han har ikke brutt loven om å parkere feil en eneste kveld. Det er ikke noe forbud. Jeg skal få lov til å leve for Gud. Jeg som var født under loven, jeg som var bunden til du skal ikke, er fri fra loven for å leve for Gud. Jeg skal få leve i min samvittighet for Gud, som ikke der finnes et eneste bud, og som ikke der finnes en eneste krav om opplevelser. Ingen krav om å være brennende og varm. Ingen krav om å være sånn og så. Ingenting. Fordi at alt er oppfylt i Jesus. Han ble gjort en synd for oss, for at det skal bli rettferdig for han. Han ble født under loven for at han skulle kjøpe dem fri som var under loven, så vi skal få barnekår. Jeg skal få lov til samvittigheten fri, som vi sier. Jeg skal få lov til å ha et forhold til Gud. Det der finnes ingen lov, og det er der heller ingen overtredelse, for der er alt oppfylt. Jeg eier allerede et fullkomment og hellig menneskeliv i min frelser Kristus Jesus. Det gjør godt for samvittigheten. Og det jager den dårlige samvittigheten på dør. For det du ser, er døden med Kristus. Og da begynner der. Det merkes iblant oss det. Det merkes iblant oss at han er nevnt, han heter forresten Kåre, at han hadde et frisk Kristus-vitnesbyrd gjennom livet, ikke bare i sitt munn, men sin liv og ferd. Han fikk faktisk oppfylt løftet sitt også. En mandagskveld kom ned til han, han var syk, han kunne ikke komme på topp og møte. Når han ble eldre, så kom han ned. Vet du, sa han, jeg var på møte i går kveld, sa han. Var du på møte, sa jeg? Han hadde ikke vært på lang tid. Ja, så vet du, sa han, jeg fikk også vitnetrangen tilbake, sa han. Vitner du også, sa jeg igjen? Ja. Han hadde vitt om sin frelsesorg. Det er en frisk Kristus vitnesbyrd. Den uka døde Kåre. Han fikk bevare det. For Gud gi at vi får bevare nåde, hjert, nåde, sinne, frihet fra loven og bonden til min ektemann Kristus. Ja. Nå er dere løst fra loven, ettersom vi er døde fra det som vi var fanget under, slik at vi tjener i åndens nye vesen, og ikke i bokstavens gamle vesen. Hva betyr det for noe? Bokstavens gamle vesen. Vi tjener ikke lenger etter bare du skal ikke, du skal, du skal ikke, du må være sånn, du må være sånn. Kjenner du til det enn? Det er så pirkete, det skal være sånn, det må være sånn, det må være sånn. Og av og til så er det ikke bare Guds bud, det kommer også menneskebud i tillegg, og så går man der nesten på nerver, men nesten på fortæren, for det at, man er så redd for å gjøre noe galt. En tjener etter Guds bud, du skal, og du skal ikke, eller et organ, og så kommer under trell, under noe menneskebud, og så blir det en ufrihet og en tvang. Og så tror man det er fromhet. Nei, slik at vi ikke tjener, slik at vi tjener åndens nye vesen, ikke bokstavens gamle vesen. Åndens nye vesen, er det for noe? Det er det vi hørte om i går.
den hellige ånd som brakte budskap om Jesu døde oppstandelse til oss. At jeg død fra min synd ved Kristi legeme. Jeg er korsfestet med ham. Vårt gamle menneske ble korsfestet med ham. For at syndelegeme skulle miste sin makt over oss. Ak, det som død for synd og levende for Gud i Kristus Jesus. Derfor vi lov til å tjene under nåden. Og hva er det vi skal by oss fram for der under nåden? Vi er fri fra loven, som ikke der fantes eneste bud. Men hva er det jeg er fri til for noe? Jeg er fri til å by meg fram for det livet som jeg allerede eier i Jesus. Fullkomment og hellig og rent. Jeg får fri til å by meg fram i Kristi kjærlighet tvinger oss. Jesus sin, forlat dem, far, for de vet ikke hva du gjør, hva de gjør. Du er fri til å ha et tilgivende sinn for deg som krenker deg. Det som ikke du kan få til. Jeg greier aldri å gå i det selskapet. Og for det, for der er det noen som har krenket meg så dypt, det orker de ikke. Ja, sånn er det jo. Og så vondt kan det bli. Og nå skal vi si, er det store, grove ting, så skal vi ikke forvente at følelsene våre, de kan vi ikke bestelle med at det kan være vanskelig, og vi kan ikke gjøre det på grunn til å smile som om ingenting var hendt. Men det tilgivende sinnet er nødvendig å by seg for. Det kan koste kampen nødvendig at det må seire hos oss. Og for, ikke fordi du finner det hos deg selv, for der finner du det ikke. Men han som ble korsfestet på Golgata kors, og hva han sa for noe til sine fiender. Han ropte til Gud, forlat dem, far, for de vet ikke hva de gjør. Han ba om tilgivelse hos Gud for de lenge, for de hadde vett om det selv. La det sinne få lov til å være i oss. Begynn du å be for sånn slik, for deg som har krenket det. Vil du tilgi deg, Gud? Vil du forlate deg? La de ikke gå fortapt. La de bli frelst fra sine synder. Du byr deg fram for Jesus sin. Du finner det aldri når du ser på deg selv. Men se på han som er sitter i himmelen. Han som er ditt virkelige liv. Der er det. Og hans sinn skal få være ditt sinn, så byr du det frem som de som har død, det er blitt levende. Og det er noe velsignet. Det å leve for seg selv, det å tjene det gamle mennesket, det ødelegger livet for oss som er her på jord. Syndens frukt er døden. Det ber oss om dødens frukter, og gjør det så vanskelig å leve som mennesker på denne jord og leves med oss og med hverandre. Takk, Herre Jesus, for du har kjøpt oss fri fra og skal tjene det gamle mennesket. Vi er slaver under det. Takk for du har kjøpt oss fri. Fri til å leve etter Guds bud. Spørsmål om loven og Guds bud. Når jeg sier om vi er fri for det, ja, i samvittigheten, så kan vi få være helt fri. Men hva slags liv er det vi skal by oss frem for her i verden? Det er jo det livet som vi har i det glasset der, fullkomt og syndfritt menneskeliv. Det er jo et liv etter Guds bud. Men ikke for å verken å bli frelst, og ikke for å skulle bli bedre i morgen, men for det allerede her. Står for Gud som vi aldri skulle ha syndet, så skal jeg få by meg frem for et liv. Og det har vi beskrevet så greit i Bibelen. Guds bud og forbud, formaninger til. Vi kan godt ta opp oss og lese litt. La oss finne frem Kolosserbrevet her. Kapittel 3. Er det da oppreist med Kristus og søk det som er da oppreist? Der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La deres sinn være vendt mot det som er der oppe, ikke mot det som er her på jorden, og heller ikke mot det som er i ditt hjerte. Der er jo døde. Ti døde du på Golgata kors. Og deres liv er Kristus i Gud.
Når Kristus vårt liv åpenbares, da skal også dere åpenbares med ham i herlighet. Altså, det er døde, så kommer vers 5. Så døde. Hva er det som skal dødes hos oss? Hva er det vi ikke skal by oss framfor? Døde deres jordiske legemer, utukt, urenhet, syndig lidenskap, ond lyst, pengegristet, som er avgudsdyrkelse, og så videre. Og så kommer det lenger ut i kapitlet her. I vers 10. Dere har ikledd dere det nye mennesket. Det som blir fornyet til kunnskap etter sitt skapers bilde. Og så kommer det ned forbi vers 12. Dere er Guds utvalgte, hellige og elskede. Ikledd dere. Altså, ikledd dere det dere allerede er. Luther sa det sånn. Bli hva du er. Du er hellig og du er rein. Du skal få lov til å forbli det i ditt liv. Det er Guds utvalgte, hellige og elskede. Ikledd dere da inderlig barmhjertighet. Og er barmhjertighet for noe? Å møte mennesker med det motsatte av det de har fortjent. De har ikke fortjent i det hele tatt, men møter de med det motsatte av det de har fortjent. Det er jo det som er vår redning overfor Gud. Han møtte oss med barmhjertighet, han møtte oss med det motsatte av det vi har fortjent. Ikled dere godhet, ydmykhet, beskjedenhet, tålmodighet, så dere tåler hverandre og tilgir hverandre dersom en skulle ha noe å anklage noe for. Ikled dere Kristus! Og så holder vi opp den. Samvittigheten fri. Takk, kjære Jesus, for du har betalt for alle mine synder. Takk for jeg skal få være ren og rettferdig i det. Var det Rosenius som sa det sånn at loven banker stadig på døra og vil inn? Men i samvittigheten, der skal du få være alene med Jesus. Han vil stadig anklage deg. Stadig dømme deg. Nei, så må vi si igjen. Alene med Jesus. I vår samvittighet. Men i vårt liv og ferd. Hva er det vi skal by oss fram for? Slik Gud i sin godhet også taler til at du skal få iklede barmhjertighet, mildhet, og framfor alt som da kommer lenger ned, ikledere Guds kjærlighet. Elske uforskyldt. For en rikdom! Hva blir frukten av det? Er det så vondt å leve der Kristi kjærlighet på råde i mitt sinn og i mitt hjerte? Ja, det er så godt. Jo. Men da skjønner vi. Helliggjørelse. Her lever vi i kampen. En øvelse i Guds frykt. En dødsprosess over det gamle mennesket. Du blir aldri ferdig med det. En livsprosess for det nye mennesket, for at Jesus skal vinne skikkelse i oss. Og hva er det som kan virke helliggjørelse hos en kristen, som jeg har snakket om? Det er ikke loven du skal ikke. Og hva er det beste faren sa? Jo, det er nyttig og godt etter med syndenes forladelse og Jesu død for oss, men så må det sannelig være alvor også. Det var ikke det vi gjort om fredag. Ja. Det var liksom det som er omkvedet til slutt. Hør nå her, altså, det er greit dette her at Jesus har tildelt dine synder, men hør nå her, folk. Nå må det sannelig være alvor med dere. Det er ikke noe tull her nå. Ja, ja. Så begynner du å streve. Det ble så lite for. Og så var det bestemora. Takk, kjære Jesus, for etter alle de år. Fremdeles får lov til å være ditt barn. Og så sa barnebarn, det er grunn i grunnen beste til bestemor. Og det er ikke så rart. Under loven er ingen helliggjørelse. Helliggjørelsen skjer under nåden. Der hvor det gamle mennesket trette sies, det er der. Og det bor der, og det kan nå plutselig de beste stundene kan du oppleve de mest ugudelige tankene. For hele den karen der, han er der, og han har ikke forbedret seg på ett punkt. Men du skal forakte det som død med Jesus på Golgata kors. Jesus har seier over det gamle mennesket.
dermed hans seier er din seier, og Jesus har vunnet meg et nytt liv, og Jesu liv er mitt liv. Nå får ikke mye tid til å gå inn i kapittel 8, men jeg skal bare ta med det første verset. Der står det, og det har vi jo hørt mange ganger, men der står det altså, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Det kommer etter å ha hørt først kapittel 6 om å være i Kristus, være aktet som død for synder, levende for Gud i han, og etter kapittel 7, det som ikke virker helliggjørelse. Det gode som jeg vil gjøre, det gjør jeg ikke. Det onde som jeg ikke vil gjøre, det gjør jeg. Altså loven som ikke kunne virke helliggjørelse. Men så kommer konklusjonen, så er det da ingen fordømmelse på den som er Kristus Jesus. Hva vil det si å være i Kristus Jesus? Ja, nå kunne vi ha gjort det bildet dere kjenner til, og legge den der inn i Bibelen. Og så er du helt skjult til Jesus. Hans død er din død. Hans oppstandelse er din oppstandelse. Ren og rettferdig og himmelen verdig er jeg i verdens frelser alt nå. Det er ingen fordømmelse for den som er Kristus Jesus. Og så betyr det mer. Når vi snakker om helliggjørelse, man er ikke lenger i kjødet. Kjødet, det er i oss. Men man er ikke lenger i kjødet. Man er i Kristus Jesus. Altså, ens livsferd. Man lever i Kristus Jesus. Da ser vi, det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Ikke for de syndene vi gjorde før vi kanskje ble en kristen. Ingenting. Men heller ikke for de nederlagene vi opplever langs livet som et Guds barn, der det gamle mennesket trer fram. Men det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Heller ikke for de syndene som er sleit med fra da til da, og som jeg aldri kunne bli kvitt. Takk og lov. Det er en som er død, og det er en som har blitt født under loven og kjøpt oss fri fra loven, og det er en som er oppreist, Kristus Jesus. Der mange kan dømme oss. Andre mennesker kan dømme oss. Har du gått på det og kjent på det, at de andre menneskene de stadig dømmer det? Så er du så redd for det, at, og vil de si om meg for noe? De dømmer meg, som, det går så galt. Andre menneskers dom, det er tungt å leve under det. Og når til og med samvittigheten kommer i seg tillegg, og dømmer det, anklager det for det du er i deg selv. Loven kan dømme oss, og så videre. Samvittigheten kan dømme oss. Djevelen og fristeren kan komme og dømme oss. Det nytter ikke for det. Ja, de kan dømme oss alle mann. Men det er ingen fordømmelse. For hos Gud. For den som er Kristus Jesus, jeg skal ikke bli fordømt. Jeg skal ikke gå fordømt. Takk, kjære Jesus. Takk for du som Guds sønn ifra evighet av. Takk for du ble menneske for å bli vår frelser. Takk for det at du ble gjort til synd for oss, til Adams synd. Og til hele menneskeslekten sin synd. Takk for at du døde for alle. Takk for at vi var med. Og takk for at vi døde med det på Golgata kors. Hele, alt det vi kjenner i oss, som lever i oss. Takk for at det døde med det. Takk for at du regner sånn. Og vi skal få lov til å regne like den. Like den. Så takk for meg for du som reiste før hjem. Du er ikke uvirksom. Du er i full aktivitet. Takk for du ber for oss, du går fram for oss. Men takk for du også vil virkelig gjøre deg selv i oss og gjennom oss. Alt av nåde. Vil du bevare oss i samvittigheten under nåden? Og vil du gi Jesus at vi kan by oss fram? For et liv etter ditt ord, og med ditt sinn,
og i din kjærlighet. Amen.